Velkommen til podcasten Et Fett, en podcast fra Rode om kosthold, trening, helse og vektkontroll. Mitt navn Henning Holm, og jeg gleder meg til å ta deg med på en reise gjennom livsstilsendringsverden med aktuelle gjester. Velkommen tilbake til en ny episode. Henning her på plass som din vert i podcasten Et Fett, og Halvor, han rimelig klar i dag, tror jeg. Jeg klar som et egg, jeg klokkeklar, klar som et gjøkur, og jeg har kaffen, og jeg har en Pepsi Max på bordet som jeg har tatt en slurk av, og den skal vare hele dagen. Den... Ja, det er en kontrollert sprekk. Og du har faktisk fått meg ut på glattisen i dag. Ja, jeg har vært så ufin at jeg har utøvd et gruppepress, egentlig, eller bare et enmannspress på deg og han Svein-Erik Dahl, der jeg ba om at dere skulle bli med på en kollektiv Pepsi Max-sprekk, og så fikk jeg med alle sammen etter, skal jeg si, jeg brukte et kvarter på å overbevise dere om at vi skulle gå på en sprekk, men vi gjorde det. Så da spanderte jeg i hvert fall på alle tre. Ja, det er min første sprekk på disse her 7 ukene som jeg har hatt uten Pepsi Max, og det var jo da en... Pepsi Max fra Skapet her på Allerbygget i Oslo, den holdt vel omtrent 3,5 grader. Ja, for vi har et kjøleskap i minikantine, og kjøleskapet ligger vel vanligvis på sånn 4 plussgrader, men de her var plassert helt innerst i kjøleskapet, så de er nok nærmere 3,5 grader, så det er vel så optimalt som det kan den bli. Den var så god. Ja. Jeg så det, du var nesten, du ble litt rørt der, så det ut som. Ja, men Karoline har jo sagt til meg at hvis du skal klare et prosjekt og gjøre det ordentlig, så må du ha noen gullrøtter underveis. Og så må du sprekke ganske ofte, for det er en del av prosessen. Ja, men hun sier jo at du kan kose deg litt, men pass på at det ikke tar av. Så nå er jeg spent på det, nå skal jeg teste den fremgangsmåten som hun anbefaler. Ok, så nå spiller vi igjen i dag. Hvor mange dager til neste gang er det du skal gå på en ny kontrollert Pepsi Max-sprekk? Ja, altså det verste som kan skje nå er at jeg kommer hjem, for jeg vet jo at det står 24 kalde bokser i kjøleskapet mitt. Ja, for du har vært på storhandling du i går. Ja, det var jeg, med min frau. Og... Ikke det ganske kjedelig? Jo, ja. Du kan jo si, vær ærlig, for hun hører vel neppe på podcasten. Ja, nei, jeg synes ikke handling er så gøy, men vi hadde med han minste da, og han synes det var veldig gøy å handle, og jeg merker at han dro faktisk opp entusiasmen min. For, yes. Tenk at en tur i butikken kan være så gøy liksom, for en tredjeklassing, det synes jeg var fascinerende. Hvilken butikk? Rema 100.000 eller hva? Rema 10.000. 10.000, ja. Det er den lokale der. På Skullerud! Men det nærmer seg jo jul med stormskritt. Prosjekt julaften, hvordan går det med dine prosjekter? Jeg har jo, hadde jo der brekte lårbeinet som jeg har slitt med i lang tid, men nå, så mitt prosjekt har basically vært å komme meg up to speed og tilbake til normal fysisk kapasitet og bevegelsesevne, så nå er jeg godt på vei, nå er vi jo snart i slutten av, eller vi er i slutten av oktober. Så nå kan jeg gå nesten normalt, jeg kan sykle nesten normalt, jeg har så vidt begynt å prøve å jogge megasakte, i sånn 1 minutt, og det har gått bra foreløpig, så jeg er på god vei, men jeg er jo ikke helt ferdig enda, så jeg får jo si at mitt prosjekt i julaften er å bli 100% tilbake igjen til det som var status i august, og det skal jeg klare, tror jeg, men jeg må fortsette da. Men jeg må jo si helt ærlig, du er jo kongen av rehabilitering da. Du er veldig flink til å ta den jobben seriøst og legge ned de kjedelige timene som må til da. Men det skal jeg jo si at i Norge når man er sykemeldt så har man jo faktisk muligheten til å gjøre noe med det. Sånn som for min del så må jeg bevege meg for å bli bedre, fortere. Og så kan man heller melde fra, og så kan man jobbe så mye man kan, altså etter evne. Så det er jo en velsignelse å kunne gjøre det, og være sykemeldt, men si at nå kan jeg jobbe så mye, og samtidig bruke tid på rehabilitering, og heller bare etterrapportere hvor mye man faktisk klarte å jobbe. Så det er helt genialt for de som har lyst til å komme fort tilbake, men samtidig ta seg tid til å gjøre det på en smart måte. Så takk til Norge for akkurat det. Ja, det er et godt poeng. Jeg skulle jo trene hver dag frem til jul, og så skulle jeg drikke så lite Pepsi Max som mulig. Det var planen. Og begge prosjektene går jo veldig bra, med unntak av den fremprovoserte sprekken som jeg hadde i dag, fra Halvor. Så har jeg ikke drukket noe Pepsi Max i det hele tatt, og så har jeg trent veldig bra hver dag siden sommeren. Så det funker egentlig greit. Men du har ligger ansett betydelig lavere Pepsi Max-forbruk per dag frem til jul enn du noensinne har hatt siden du ble 20 år sikkert. Så ja, det er jo bra. Ja. Nå har jeg totalt drukket 0,4 liter på 7 uker.
Så det er jo ikke så ille. Men det skal litt opp da. Vi skal presse det litt opp, Henning. Du er sånn sabotør, som Sven-Erik så fint sier. Jeg er din sosiale heia-gjeng, men jeg heier på feil ting. Ja, du gjør det, på Pepsi Maxen. Men, vet du hva? Grunnen til at jeg er i godt humør i dag, og snill med Halvor, det er ikke fordi at Halvor er noe grei. Det har du hørt alt om allerede. Det er fordi at jeg har besøk i dag av en siddis. En person som kommer fra Stavanger, sånn som jeg gjør, opprinnelig, og det gjør jo alltid. Når jeg møter andre siddiser, da blir jeg ekstra godt humør. Det er liksom litt sånn bergensere har det, tror jeg. Så i dag så har vi besøk av en megakul dame som heter Helene Eide. Hun er bosatt i Oslo, sånn som jeg, har vært det en stund. Hun har egentlig laget et forskningsprosjekt av og med seg selv for å gå ned i vekt, som jeg tror lytterne våre kommer til å ha stor glede av å høre om i dag. Hun jobber som rodeveileder. Hun jobber også som personlig trener. Så velkommen til oss, Helene. Tusen takk. Veldig fint å være her. Ja, jeg lurer på, har du et prosjekt julaften? Yes, det har jeg. Litt sånn som Halvor sier, så har jeg vært igjennom en operasjon for kanskje, nå er det vel rundt 5 måneder siden. Og så er det jo litt av at da kan en ikke trene ordentlig etterpå, en blir litt satt ut. Jeg fikk beskjed om å spise litt mer enn det jeg normalt gjør for å restituere godt nok. Og da kryper jo kiloene litt på. Så nå, mitt prosjekt julaften er at jeg skal komme ned igjen der som jeg var, og jeg skal komme tilbake igjen i formen der som jeg var. Hvordan ligger du an så langt? Ja, jeg har nettopp begynt. Ja, men da ligger du jo godt an da. Så ligger godt an. For det er bedre i dag enn i går. Ikke sant? Nettopp. Veldig bra. Men jeg prøvde meg på en introduksjon av deg her. Vil du fortelle litt mer om deg selv? Hvem du er og ja, hvordan har ditt unge liv vært så langt? Ja, det var det. Skal jeg begynne på begynnelsen? Nei, jeg er fra Stavanger. Siddis, sånn som deg. Yes, så det er veldig bra. Så Halvor visste han hva Siddis var? Før vi kom, eller? Ja. Jeg visste at det hadde noe med Stavanger, men jeg trodde det var et sted i Stavanger, men det var det visst ikke. Nei. Det er generelt at du er fra Stavanger, ikke sant? En sånn samlebetegnelse for oss kule. Det er det, og Halvor, du som har en sønn som en god hockeyspiller, du har vel fått med deg at ishallen før Oilers sin arena kom, den heter jo Siddishallen. Ja, og han skal spille i Siddishallen førstkommende lørdag og førstkommende søndag. Ja, med sin far som tilskuer. Så bra. Hvem er faren hans egentlig? Det er vi ikke sikre på enda. Her er Laustad. Kanskje. Men legg merke til det at når du kommer til Siddishallen, så står det Siddishallen. Så is med stor bokstav. Det er ganske fancy altså. Det er et ordspill altså. Som er så legendarisk dårlig at det er bra. Yes. Nei, jeg, som du sier, jeg er rodeveileder. Jeg har personlig erfaring med å gå ned ganske mye vekt, så det tar jeg jo med meg inn i den jobben som veileder i rode. Jeg jobber litt som PT også, på momentumtrening på Sinsen i Oslo. Ja, og så har jeg på en måte en 100% jobb ved siden av i Oslo kommune, sånn at dette gjør jeg litt som på si, men samtidig så er det her i hjertet mitt ligger veldig. Yes. Hvor mange timer har du i døgnet da? En del. En del, ja. Ja, så er spørsmålet, sover du nok? Ja, skulle kanskje sove et par timer til. Ja, så det. Men når noe engasjerer, så er det hyggelig å kunne gjøre noe med det. Men du snakket jo litt om det med at du har lagt et sånt forskningsprosjekt av og med seg selv for å gå ned i vekt. Kan du fortelle litt om din vektreise? Sven-Erik har jo delt mye med oss, og vi har jo hatt Ellen innom her for en stund tilbake som har fortelt mye. Og disse vekthistoriene er jo noe som vi vet engasjerer lytterne våre veldig. Nei, altså for min del så var det litt sånn, jeg har jo vært overvektig hele livet, egentlig, fra jeg var barn, og har gått opp og ned i vekt mange ganger, kanskje noen 100 kilo i løpet av livet også, og det er, jeg har liksom aldri helt funnet det som har fungert, for jeg har alltid bare gått opp igjen, ikke sant? Det er denne runddansen som en kommer i. Jeg må bare skytte, kan ikke du si litt om hvilke, for jeg har jo lest historien din på Rodemang, kan ikke du si litt om hvilke ulike kurer og varianter du har prøvd? Ja. For det er jo ganske mye forskjellig, som man kan le av for at det er rart, men likevel det har jo fungert på et eller annet vis, litt rann.
Og det er jo noe med det, ikke? Altså de fleste dietter og kurer fungerer jo så lenge du følger de. Og jeg hadde en runde, altså da var jeg på sånn ananaskur, da spiste jeg kun ananas. Det holdt en ukes tid. Hvordan, hva var resultatet bare sånn på den uka? Ja, den, jeg gikk jo litt ned, sånn at det er, men naturlig nok, det begrenser hvor mye ananas du klarer å... stappe inn. Blir litt lei også etter hvert, eller? En smule. Tok en stund før jeg spiste ananas igjen. Nå er jeg på en måte tilbake til normalen der. Da må jeg spørre igjen. Ja. Liker du ananas på pizza? Ja. Ok. Det Fordi jeg hater det. Jeg mener at det hører ikke hjemme på pizza. Men er det en del av ananaskuren? Kunne vært. En svær ananas med en pizza-pitt. Kunne jo vært en idé. Ja. Nei, og så har jeg prøvd altså, knekkebrød, spiste, jeg tillot meg selv å spise ett knekkebrød om dagen, uten pålegg på liksom, det var det kan jo kalles å egentlig slutte å spise. Mm. Lavkarbo, Nutrilett, altså forskjellige diverse pulverkurer, ketolyse, altså sånn hvor du spiser mye fett og mye protein og ingen karbohydrater. Hvordan funker det for deg? Ganske greit i starten, ikke sant? Og så er det litt sånn, det er matvarer som jeg, kan, som jeg egentlig synes er ganske godt, men så blir du jo litt sånn mettet av det etter hvert. Og så er det veldig dårlig måte å leve resten av livet sitt på. Altså du blir veldig begrenset ut i sosiale settinger, altså sånne type ting blir veldig vanskelig. Sånn at det, og så er det jo, det kommer på en måte ned til kalorier inn og kalorier ut til slutt, ikke sant? Og da når du spiser fett og proteiner, så er det jo veldig kaloritett mat. Sånn at etter hvert så må man jo begynne å kutte der også. At den effekten går litt bort, og så ja, handler det egentlig om det samme til slutt likevel. Men av alle de tingene du har prøvd før, hva er det du på en måte har klart å holde ut lengst med, før du på en måte har ikke fått det til lenger, eller ikke ønsket å fortsette lenger? Det har nok vært en sånn kombinasjon av det lavkarbo og ketolyse, som har vært det som på en måte tok meg lengst. Men det er klart at med en gang du gir deg på det, så er det jo rett opp igjen. Og når en ikke jobber med hodet samtidig, og ikke på en måte får... alle de andre tingene på plass, ikke sant? Jeg er jo litt opptatt av disse både mentale prosesser og psykologiske prosesser i en sånn endringsfase. Hvis en ikke får de tingene på plass, så hjelper det fint lite. Hvis du skal beskrive da, den her, på slutten av den her ketolyse lavkarbo, når du fortsatt holder på med det, og så går det, og så er det liksom de siste dagene før du på en måte avslutter det. Hvordan er den overgangen fra at nå slutter med noe som på en måte har fungert, til å på en måte gjøre noe helt annet. Hvordan er det i livet ditt? Hvordan var det? Hva begynte du å spise da, for eksempel? Ja. Og hvordan merket du overgangen? Altså, ofte så var det jo sånn at jeg ble veldig lei på slutten, ikke sant? Jeg hadde sånn cravings etter appelsiner, ikke sant? Frukt og alt mulig sånne ting skal du på en måte holde deg unna. Ja, du... hadde rett og slett sukkerbehov, altså, ja, eller et eller annet. Ja, ja. Mm. Og liksom konsistensen av brød, ikke sant? Jeg er veldig glad i brød egentlig, så det på en måte skulle holde meg unna sånne type ting. Så etter hvert når du begynner å tenke på det, så blir det jo veldig, du blir veldig opphengt i det. Og så har jeg jo hatt gode intensjoner om at nå skal jeg gradvis gå over, og jeg skal begynne liksom så smått å innføre sånne type matvarer igjen. Men så finner jeg meg selv i butikken, og har liksom kjøpt en kilo appelsiner, og masse annet frukt, og et stort brød liksom, som jeg setter meg ned og begynner å spise, fordi da er det et eller annet kroppen bare vil ha, på en måte. Så det er nesten sånn fra en dag til en annen, så... Ja. Gjør det i gåsøene helt motsatt av det du har gjort veldig lenge, og så blir det voldsom start da, kan du si, på den der omstillingen. Absolutt. Men ikke, altså det er jo noe som jeg tror de fleste kjenner seg veldig igjen i, ikke sant? Jeg husker vi var på en kjøretur halvår, vi var på jobb og skulle kjøre faktisk til Stavanger, og så stoppet vi på en plass og sa, du vet du hva, og vi hadde trent på turen også, vi hadde syklet, og så sier du, vet du hva, nå har jeg så lyst på sjokolade. Altså jeg craver skikkelig, og så kjøpte du en sånn 200 grams plate, og så spiste du, husker du det? Ja, og det er bare et tulleksempel i forhold til det du snakker om. Ikke sant, men jeg tror at alle kan relatere til det uansett da. Når du har avstått fra noe som du egentlig er glad i over tid, og særlig du da som har gjort det så lenge, så blir det der, når du først da tillater deg selv å imøtekomme det, så blir det heftig, ikke sant? For å si det sånn, ja. Og det er jo litt sånn,
siste gangen nå, når jeg da har klart å gå ned i vekt og klart å holde meg nede, så hadde jeg jo en helt annen strategi, en helt annen måte å gjøre det på, hvor jeg egentlig bygde opp kostholdet mitt rundt mat jeg elsker. Ja. Mat jeg liker veldig godt, og det, da ble alt veldig annerledes. Kan du fortelle oss, lytter, det blir kanskje litt private personer, men hva slags mat er det du liker, altså som virkelig koser deg med å spise, som du har bygd ditt kosthold på nå? Altså det er reker jeg er kjempeglad i, ikke sant? Så tid, og det som jeg gjorde var jo at jeg satte meg ned og skrev på en måte lister over hvilke matvarer liker jeg veldig godt. Hva kan jeg på en måte, hva passer inn i det kostholdet jeg trenger å ha nå videre for å skulle gå ned i vekt? Hva kan jeg spise daglig? Hva kan jeg spise en gang i uken? Hva må jeg på en måte kanskje avstå litt fra? Jeg kan unne meg en gang i måneden. Mm. Ikke sant? Sånne type ting. Og da så er det jo sånn rekesmørbrød for eksempel, så tenkte jeg, ok, rekene kan jeg spise hver dag. Loffen, nei, kanskje ikke, og majonesen i alle fall ikke. Men sant, og da er det noe med at hvordan kan jeg da spise disse rekene, sånn at jeg får det jeg har lyst på, og så kan jeg unne meg kanskje en gang i uken at jeg da kunne spise en loffskive med litt majones og reker på. Mm. Ikke sant, så hele tiden prøve å finne mat som jeg liker godt, for når du da skal spise lite over en lang periode, så tenkte jeg nå, da er det viktig at det er mat jeg kan glede meg til. Ikke sant? Ja. Du, her har vi jo et nytt konsept. Du har jo laget rekedietten. Jeg spiste mer. Men jeg er veldig glad i sånn, ja, hvilke, altså, men hvilke andre ting liker du? Altså, proteiner er jeg veldig glad i, ikke sant? Mm. Så det gikk mye roast beef, reker, skinke, egg. Egg er jo litt sånn, det er en supermat, men hvis du spiser det med eggeplommen også, så er jo kaloriene deretter, så der må man passe litt på, men det er altså sånne type matvarer som jeg er veldig glad i. Mm. Og i tillegg da til litt brød og sånne ting, så det prøvde jeg også å få inn litt av hver dag. Så isolert sett, det du har gjort, du har kartlagt det du liker på en smart måte, og så har du egentlig prøvd å beregne litt, hva er det du kan, hvor ofte og hvor mye kan du spise av de ulike tingene du faktisk liker, sånn at det blir en i sum negativ energibalanse hver dag. Kan vi spørre røffelig, hva slags energiinntak har du hatt daglig i snitt da, hvis du skulle liksom lage en sånn grov, er det sånn 1000, 12, 13, 1400 kalorier daglig, eller? Nei. Det som var, når jeg begynte med dette, jeg var på et sånn startkurs, jeg vet ikke om dere kjenner til det, men de har på Aker sykehus her i Oslo, som er for de som skal vurderes til sånn, det de kalte for slankeoperasjon, som de nå kaller for fedmereduserende kirurgi. For legen min sa at det er det eneste som vil fungere for deg. Nå har du prøvd så mye, ikke sant? Nå har du vært igjennom såpass mye, at dette, du kommer ikke til å få til dette på egen hånd. Så jeg møtte opp på det kurset, og så spurte en av kirurgene der om hvor mange kalorier spiser en når en er nyoperert etter denne operasjonen. Så sier han at det, da ligger en rundt 600 kalorier om dagen. Og så tenkte jeg at ok, men da prøver jeg meg på det. Så det var der jeg begynte, når jeg var på det tyngste. Ja, så du begynte så lavt for å rett og slett spise det samme som om du hadde vært operert tenkte for overvekt. Yes. Ja. Men var det på det punktet du var på det tyngste? Ja. Kan jeg spørre en hvis legen sier det her kommer du til å klare, du kommer ikke til å klare det her selv, hva gjør det med hodet ditt da? Blir du forbannet og sier det er klart jeg skal få til det, eller blir du motløs og tenker ja, du har vel rett? Litt begge deler, men jeg tror den første der var nok litt av det som kikket inn, for jeg var veldig redd for operasjon, faktisk, og tenkte bivirkninger, ikke sant, masse sånne ting, og så tenkte jeg, nei, Søren, hun skal ikke fortelle meg om jeg får dette til eller ei. Så det gikk en liten sånn en liten fane da? Yes. Ja. Sånn at det, og det jeg gjorde etterpå da, var at jeg tok kontakt med en næringsfysiolog, og så spurte jeg liksom, ok, hvis jeg nå skal ligge på disse 600, hvordan skal det se ut? Og så var det liksom, ok, jeg skal prøve noe som pulver, for eksempel sånne ting. Det funker dårlig for meg, jeg er alt for glad i mat. Sånn at det var ikke aktuelt. Men også, og der var det da jeg begynte på en måte å bygge opp, ikke sant, altså ok, jeg må ha proteiner, jeg må ha noe fett, ikke sant, hvordan skal dette se ut innenfor det budsjettet som jeg da hadde satt meg opp. Og hvordan endte det opp, hvordan spiser du, hvor mange måltider hadde du da, og hva var sånn typisk en sånn matdag for deg da på den nivåen her? En typisk matdag var, altså jeg spiste gjerne hver tredje, fjerde time, og det var litt
og med vilje, fordi at da er det sånn, når du spiser så lite, så kjenner du jo mye på sult. Og da kunne jeg på en måte si til meg selv, når jeg hadde spist det knekkebrødet for eksempel, med noe pålegg på, så kunne jeg si, det er bare 3 timer til neste gang. Ikke sant? Mm. Sånn at da var det, at jeg ikke hadde for lang tid mellom måltidene. Men jeg, ja, cirka hver 3-4 timer, og et måltid kunne bestå av et egg, et knekkebrød med roast beef på, og rødløk og salt og pepper, liksom. Var måltiden veldig like, eller hadde du på en måte en slags lunsj, eller en eller annen slags middag som var litt mer enn de andre, eller litt varmere, eller noe, et eller annet sånt, eller ja, var det... mye, altså ren kyllingfilet, torsk, ikke sant, gikk mye på liksom magre proteinkilder da, ja. Og prøvde på en måte å få, selvfølgelig måtte redusere litt på mengden og sånne ting, men at det da mye kjøtt og grønnsaker egentlig, fisk og grønnsaker. Men startpunktet ditt da var 100, hvor mange kilo var det? 151. 151. Yes. Og da gikk du ganske mye ned i den fasen der da. Mm. Kan du fortelle litt om den reisen? Hvis du tar starten der, du på den der 600-650, hvor lenge gjorde du det? Hvor mange kilo gikk du ned? Hvordan var du fysisk da? Altså, hvordan fungerte du? Altså 3-4 måneder kanskje på de 600 kaloriene per dag, og egentlig så gikk det veldig fint. Altså det var jo litt sånn, kunne kjenne på en del sult og sånne ting, og det jobbet jeg mye med sånn mentalt, ikke sant? Det å bli venn med sulten, som jeg kaller det for det, da betydde det jo at jeg gjorde noe riktig, at det var et kaloriunderskudd, for det er kroppens måte å si fra på at jeg vil ha mer. Men jeg hadde mye overskudd. Jeg kjente at det var på en måte ikke noe problem. Jeg hadde så mye å ta av, ikke sant? At det var ikke et problem å ligge der. Men så etter da 3-4 måneder så økte jeg opp og la meg rundt 800. Og så lå jeg der resten. Jeg brukte vel 1 år og 3 måneder på å gå ned. Når jeg ser tilbake nå, så gikk jeg nok på de 800 kaloriene litt for lenge. Jeg skulle ha stoppet litt før og på en måte begynt den opptrappingen som vi snakker mye om i Rode. At den gradvis trapper opp igjen på kaloriene, for da gikk jeg veldig tom på slutten. Men for de som ikke har lest artiklen som omhandler deg og din reise på Rode-magasinet, hvor mange kilo gikk du ned? 73 kilo. Det er helt vilt. Det er vanvittig. Ja. Men denne opptrappingen, for når du går fra 600 til 800, så er det vel egentlig at du spiser, har samme måltidsrytme, men du bare unner deg litt mer per måltid, sant? Altså det som jeg gjorde var at da spiste jeg 800 kalorier per dag, og så begynte jeg da neste uke, ok, nå spiser jeg 900 kalorier per dag, og så prøver jeg det en ukes tid, og så var jeg på 1000 i en ukes tid, og så videre. Så jobbet jeg på en måte meg opp på den måten. Og hvordan har du, når du har landet nå, hvordan ser kostholdet ditt ut nå, i mengder og kalorier og innhold? Der må jeg jo være ærlig, det varierer veldig. Og det er litt så, jeg leste i boken til Svein-Erik, som du har skrevet Halvor, det er jo han, hvor dere sier noe om at det tar 1 år per 10 kilo du går ned, og stabiliserer på en måte. Og så tenkte jeg, ja vel da, er det 7 år for min del? Men, og det kjenner jeg veldig på, altså sånn i starten, altså da når jeg hadde gått ned, da var jeg jo veldig fysisk aktiv, jeg trente mye, og da kunne jeg spise sånn 2400 kalorier om dagen og holde meg stabil på den vekten. Mm. Og så plutselig så kommer det perioder hvor da begynte jeg å gå opp, ikke sant? Så da måtte jeg justere ned på kalorimengden. Og da lever du likt, det bare at av en eller annen grunn så siger du litt opp likevel, selv om du egentlig gjør det samme som før. Ja, sånn? Og det har vært en veldig sånn frustrasjon for min del, og som jeg på en måte har prøvd å finne ut av hvorfor er det sånn, hva skjer med hvileforbrenningen, ikke sant? Hva skjer på en måte med kroppen. Jeg har enda ikke funnet noe godt svar på det, men det som er jo at jeg må jo da monitorere hele tiden, ikke sant? Jeg må følge med på hva jeg tar inn og hvordan på en måte vekten ser ut. Så jobben slutter liksom aldri, du må vedlikeholde og følge med og vurdere ulike tiltak da. Men du har fortsatt de samme den samme maten du setter pris på, som er liksom basisen for kostholdet ditt, ikke sant? Selv om du har økt inntaket. Ja, absolutt. Og så er det jo klart, når du spiser 2300 kalorier om dagen, så kan du unne deg litt mer, ikke sant, enn du kan på 800. Sånn at det er, ja, og litt andre typer matvarer selvfølgelig, men basisen er den samme. Og det er litt sånn, jeg pleier også å si at jeg oppdagte mat på ny, ikke sant, egentlig gjennom denne prosessen her, fordi at
når jeg da begynte å skrive ned hva slags type mat liker jeg, ikke sant? Hva er det jeg har lyst til å spise, så skrev jeg også en liste over hva type mat er det jeg spiser ofte, men som jeg egentlig ikke liker så godt, ikke sant? Fordi jeg putter jo i meg alt mulig. Ja, sånn som bare er av gammel vane, uten at du egentlig setter pris på det. Nettopp. Ja. Og det å identifisere på en måte hva er den type maten, ikke sant? Hva dette klarer jeg fint å leve uten. Det er jo, ja. Kan du gi eksempel på, i ditt liv da, hvilke matvarer eller typer er det som du altså, før bare har spist uten å tenke over det? Altså det er jo, altså sånn som snacks og godteri for eksempel, så var det tilgjengelig, så spiste jeg det jo. Men egentlig så satt jeg og tygde på ting som er, dette var alt for surt, eller dette liker jeg ikke, egentlig. Men det var tilgjengelig, og da gikk det ned. Det høres ut som du er ganske flink til å gjøre en jobb på å se og tracke da. Hvor mange kalorier har du spist, hvor det ligger igjen med, og nå at du veier deg regelmessig, hvis jeg forstår det riktig. Mange blir jo lei av å tracke kalorier og følge med, blir lei av å gå på vekter og liksom, se hvordan dette går. Opplever du noen ganger en sånn slags hva skal jeg si, fatigue på de tingene her, eller? Ja. Jeg skal være ærlig og si det, men, men jeg gjør det likevel. Det har, nå har det på en måte blitt så innarbeidet at det har den, nå er jeg jo nede i vektappen, men tidligere så brukte jeg noe annet, og der skrev jeg jo opp alt jeg gjorde av trening, ikke sant? Hvor mye jeg spiste, hvor lenge har jeg sovet i natt, ikke sant? Altså monitorerte på en måte alle disse tingene her, for å prøve å finne mønstre, og det har blitt litt sånn avhengighetsskapende på en måte. Men det er jo litt lettere i dag da, med alle mulige tekniske dubeditter og sånne ting. Absolutt. Så jeg kan se for meg at det var vanskeligere tidligere. Jeg slipper å sitte med regnarkene litt. Ja. Men du, et spørsmål. I den prosessen fra 151 til veldig mye lettere, hvordan har du fungert fysisk? Altså i forhold til evne til å bevege deg, lyst til å bevege deg, hvilke ting har du gjort, kall det kroppslig da, fra du var... Kan du beskrive hvordan så en i gåsøgne en fysisk dag ut når du var 151, og i liksom trinn der du liksom har hatt utvikling, hvordan har det endret seg på veien? Det har jo radikalt endret seg. Men det, altså, når du er veldig stor og tung, så er det, altså, sant, det er mye følelser involvert, det er mye skam, en kjenner på skyldfølelse for hvorfor har en havnet her, ikke sant? Mange sånne type ting som også spiller inn, men så føler en seg jo, altså en føler seg plump, en føler seg uvel, ikke sant? Og det er ubehagelig å være i bevegelse. Så det kjente jo jeg også på. Jeg brukte lang tid, altså jeg prøvde gjerne å gå til jobb og brukte kjempelang tid på det. Alt er tungt, alt er vanskelig. Hvor langt gikk du da? Altså hvor langt var det til jobb? Cirka? Ja, kilometer cirka, eller to? Ja, halvannen kilometer. Ja. Ja. Og da brukte du 20-30 minutter? Ja, noe sånt. Ja. Sånn at det, og da måtte jeg jo gjerne skifte når jeg kom frem, ikke sant? For jeg var blitt svett, og alt var liksom litt sånn kjipt og vanskelig. Og så har jeg jo en sånn historie, altså sant, jeg har... Jeg tror jeg kan, altså inntil jeg møtte han som er min PT i dag, for noen år siden, så tror jeg kan si at jeg aldri har kjent på mestring når det kommer til fysisk aktivitet i mitt liv, egentlig. Og det er, det har aldri vært lystbetont i det hele tatt. Sånn at det er, det har ikke vært noe greit, men etter hvert, ja. Ja, men hva fikk de til å starte da med PT? For at når du kommer fra der at liksom, aktivitet ikke er noe gøy, og du ikke opplever mestring i det hele tatt, hvordan møtte du? Altså det er jo den desperasjonen etter å gjøre noe endring. Jeg visste jo at, ja, det er jo det en hører, du må bevege deg mer, og du må spise mindre, ikke sant? Du trenger å trene. Jeg visste jo at jeg var svak, jeg visste at kroppen min ikke fungerte sånn som man skulle, og jeg visste jo at trening var på en måte medisin for det. Så jeg hadde lyst på en måte, men det var ingenting i meg som sa at dette er noe jeg trives med. Og så prøvde jeg noen PT'er opp igjen, og ikke sant, sånn som jeg sier, en er desperat, og en tenker, nå skal jeg starte, nå skal jeg trene hver dag, og nå skal jeg begynne, liksom. Og det som skjedde da, var at de satte meg til øvelser som var alt for krevende. Altså å be en
dame på, i den vekten å gjøre mageliggende øvelser for eksempel, er ikke det lureste å gjøre. Det er dårlig håndverk, rett og slett. Ja. Mm. Å sette meg som 15 minutter oppvarming på en ellipse med motstand, ikke sant? Hvor jeg ligger som en vaskeklut i enden av rommet på en måte når oppvarmingen er ferdig. Altså sånne type ting. Ja, så legge inn treningen på riktig nivå. Nettopp, ikke sant? Og så er det noe med at når du kommer inn på et treningssenter, og jeg har, altså det er noe som jeg har jobbet en del med, og som jeg skriver litt om for min egen del, altså dette med å ikke føle at du ikke hører hjemme. Jeg følte jo ikke, jeg hadde ingenting å gjøre på et treningssenter, tenkte jeg. Og så føler du deg veldig ukomfortabel, du er full av skam, du er, altså sant, det er masse av disse her vonde følelsene. Og så kommer du da og skal stå og blir presset til å gjøre noen øvelser som du egentlig ikke er i stand til å gjøre, og så i tillegg så står det noen og ser på deg. Ikke sant? Altså du står på utstilling og blir bedt om å dumme deg ut. Ja, faktisk. Både fordi at du ikke får det til, sånn at andre kan se at det her, her fikser jo ikke, og så føler du selv at, fader, det her, jeg ser ut som en dust, for det her går jo ikke. Ja. Ja, jeg tenker jo at vi som har jobbet i treningsbransjen hele vårt voksne liv, begge to, både meg og deg, Halvor, her peker vi jo på noe og snakker om noe som jeg tror veldig mange kjenner seg igjen i, og som Peter, mange Peter ikke helt forstår da. De opplevelser som du forteller om nå, det er jo vanskelig å sette seg inn i. Selvfølgelig. Så Peteren angriper det sikkert med beste mening og tenker fra et teoretisk ståsted at du skal ha så mye kondisjonstrening, du skal gjøre disse øvelsene, og så har man ikke koblet på liksom dette her med sympati og empati for den situasjonen som du beskriver da. Ja, så har man ikke skjønt hva er riktig start for det mennesket. Ja, hvor er formnivå? Og mitt tips er alltid, legg lista lavere enn du tror. Yes. For det, du må sikre at det menneske du skal hjelpe får en hyggelig opplevelse gang en. Ja. Ikke sant? For ellers er det lite sannsynlig at den personen gidder å komme tilbake for å bli drittig ut en gang til. Nettopp. Uansett om intensjonen går ikke. For det er jo dine følelser og dine opplevelser som som er det som betyr noe. Og det var jo det som skjedde med meg igjen og igjen, ikke sant? At jeg kjente, nei, jeg fikk jo bekreftet, ikke sant? Jeg hører ikke hjemme her, dette er ikke en plass for meg. Det høres ut som jeg er på dansekurs. Ja. Uten sammenligning for øvrig. Men, ja. men du har jo beskrevet hvor tungt det var å gå til jobb når du var på det tyngste. Du brukte opp mot en halvtime på 1 til 2 kilometer, som er veldig sakte ganger, men likevel en stor prestasjon fysisk med din form. Men hvordan har du liksom i kilo for kilo eller måned for måned liksom, hvordan har den opplevelsen av bevegelse vært da fra det punktet til der du er nå? Det er jo en sånn prosess, og jeg er veldig opptatt av på en måte tenke prosess når en skal gå ned i vekt. En kan ikke bare ha det målet der fremme at jeg skal gå ned så og så mye, og så er jeg mål når jeg først har kommet dit. Men det der å forelske seg litt i selve prosessen, og det å kunne feire, ikke sant, ting jeg klarer å gjøre underveis. Og det var jo litt, altså både da når jeg kjente at jeg kunne gå litt fortere, jeg ble ikke like svett, ikke sant, sånne type ting, og notere ned for meg selv, ikke sant, de små seirene som jeg da fikk til, var veldig viktig. Kan du nevne noen spesifikke som du husker at, hvis du tenker tilbake, å, den dagen der, eller det jeg fikk til der, det sitter i hjerterota? Ja, altså det er sånn type når en skal ut på en utflukt sammen med de på jobb for eksempel, og jeg klarer å henge med uten å på en måte sakke de andre igjen. Ikke sant? At de må stå og vente på meg. Altså sånne type ting, den følelsen. Og det, sånn, da var jeg jo kommet helt i andre enden, men jeg meldte meg jo på et sånt løp som heter Oslos bratteste et år. Og jeg blåse i på en måte om hvilken tid jeg har og alt mulig sånne ting, og om jeg er bedre enn andre, det er egentlig ikke det som jeg synes er vesentlig, men når jeg da gikk oppover der, og det var sølete og det var gjørmete og alt mulig, og plutselig så oppdager jeg at jeg går forbi folk, og da er det ikke noe sånn at oi, du er dårlig og jeg er bedre enn deg, men det er en følelse jeg aldri har opplevd i mitt liv, at jeg har klart å gå forbi noen opp en bakke liksom. For en digg følelse da. Fantastisk, ja. Og det her høres for noen ut, ja, det høres jo helt dust ut, kanskje for noen, fordi at man kanskje ikke har vært der, og kanskje man rett og slett ikke liker aktivitet i det hele tatt, men det er jo det som er utrolig, at
For noen er det å kunne ikke sant, gå opp Oslos bratt, det er kjempebratt, bare for å si det, så det er slitsomt uansett. Det er tøft løp, ja. Det har jeg løpt et par ganger. Og for andre så kan det være at, nei, vet du hva, jeg klarte å jogge en kilometer sammenhengende, og så kan det høres helt, ja, er det noe feil da? Men jo, det er jo det basert på den reisen du har gjort for å komme dit. Absolutt. Så det er jo ofte ting som høres litt sånn banalt ut, betyr kjempemye for den som har gjort en svær jobb for å få det til. Og det skal vi jo aldri undervurdere. For den gleden der, den er, tror jeg, like stor som å vinne OL-gull. Det er veldig gode eksempler på milepæler også. Jeg likte jo det du sa med å liksom være med på noe på jobb, og ikke liksom lenger føle at du sakker denne gruppa. Da, det må jo også være en digg følelse. Jeg har mer å gå på, så bare kom igjen, folkens. Jeg tar det, jeg tar det. Men hvordan har det da vært å liksom gå videre og hjelpe andre da? Altså hvordan bruker du erfaringer fra ditt eget liv i oppfølging? Oppfølging som du gjør da som rodeveileder, for det at nå hjelper du en del andre mennesker også til å lykkes med en livsstilsendring. Og jeg tenker, jeg er veldig sånn bevisst på at min egen historie og min egen reise, den er min. Alle er unike, ikke sant? Alle har sin egen vei som de må gå. Men jeg tenker det som jeg har vært igjennom legger jo et bakteppe og en forståelsesramme og kanskje en sånn, jeg vet ikke, en troverdighet kanskje hos noen da i forhold til at jeg vet litt hva det handler om. Jeg har kjent på kroppen hvordan det er, ikke sant, når en, altså det, bare det å ha en forståelse for hvor tungt det er å bøye seg ned og knytte skoene sine, ikke sant, alle de tingene der som kanskje en som veldig stor da føler at normalvektig ikke helt forstår. Så det at den har med seg noen sånne ting inn i jobben, og det å vite at det er hodet må henge med, hodet, altså følelser og den mentale biten må på en måte i ligningen på et vis. Men så er det jo veldig viktig at jeg møter den enkelte der den er, og ikke bruker på en måte, altså fordi dette funker for meg, så kommer det til å funke for deg. Den er jeg veldig forsiktig med. Ja. Du jobber jo i Oslo, men du jobber jo også digitalt, så det er egentlig, altså folk fra hele landet kan få hjelp av deg. Så det er jo ikke noe vanskelig å finne ut hvem du er og ta kontakt hvis de vil. Men kan du beskrive, selv om det er ulike mennesker, hva slags type mennesker og problemstillinger synes du selv at du er god til å håndtere og hjelpe andre med? Et dårlig spørsmål, men jeg spør om ikke. Ja, skal vi se. Jeg tenker, altså, sånn som du sier, jeg har jo alt fra de som vil holde vekten sin og bare begynne å spise sunnere, ikke sant, som egentlig ikke skal ned noen særlig kilo. Og så har jeg de som vil ned 60-70 kilo, sånn at jeg har på en måte hele spekteret. Og der er det jo litt igjen, ikke sant? Jeg har et litt sånn ekstra hjerte for de som er på det største, altså de største, fordi det er noe med den håpløsheten som en kjenner på der ute, ikke sant? Og desperasjonen som en går og føler på, og det å kunne si at ok, nå tar vi et steg av gangen, nå tar vi en dag av gangen, en uke av gangen, og så jobber vi oss frem mot noe. Og så det å hjelpe nettopp til, sånn som jeg sier, dette med å tenke prosess snarere enn at en skal tenke at den første er i mål når en har kommet til det endelige målet. Jeg tenker kanskje at jeg har noe litt mer å gi til de som vil ned mye da. Hvordan går det med de? Begynner de å liksom nå litt av målene sine, og bruker du aktivitet inn i dette også, eller er det mest kosthold? Akkurat i disse Teams-møtene så er det jo mest kosthold det går i, men jeg snakker jo mye om trening, jeg fremsnakker trening masse, sånn at det er blitt en viktig bit av det som jeg bringer inn. Jeg prøver alltid å henge det litt på, ikke sant? Jeg er veldig opptatt av dette med hverdagsaktivitet, og skal en gå ned i vekt, så er det kanskje der en kan hente mest på å få opp forbrenning, ikke sant, i løpet av en uke eller i løpet av en dag og sånne ting. Så jeg prøver å linke det veldig sånn, og så har jeg noen som jeg følger opp digitalt, og så har jeg noen PT-timer ved siden av, ikke sant, at jeg kan gjøre litt den biten, litt begge deler. Noen ønsker mer fokus på trening, og da kan vi ha litt på en til en, vi kan snakke om forskjellige typer økter de kan gjøre, ikke sant. Noen vil ha noen økter til tredemøll eller på sykkel eller sånne type ting, og så kan jeg bistå med det også. For det som jeg må si, er, sånn som jeg kjenner deg, din store styrke er jo evnen til å analysere, sånn som du snakker om, hvordan du analyserte eget kosthold når du dro i gang ditt eget prosjekt.
Og liksom, ok, det her liker jeg, det her kan jeg, altså, og det å forstå hva er smarte valg i riktige porsjoner, men samtidig sånn at det blir et liv som til å holde ut da, jo en kjemperessurs for andre også, å få hjelp til den analysen. Og så det at du tilpasser bevegelsen, altså du kjører ikke den der, nå skal du kjøre et kvarter på ellipsen og bli helt kokt. Overhovedet ikke. Ikke sant? Altså du har skjønt det selv, men også da klarer å overføre det til andre, sånn at du, jeg helt sikker på at alle som treffer deg som trener, har en hyggelig første opplevelse, og tenker at det kan jeg gjøre en gang til, i stedet for å hate det. Det jo det som målet mitt, og jeg tenker det om litt sånn som jeg sier selv, dette med følelsen av at du ikke hører hjemme på et treningssenter, den har jeg veldig gjerne lyst til å hjelpe folk med, at de skal føle seg hjemme. Tenker du på samme måte om mat og bevegelse nå som tidligere, da du var yngre? Nei. Det radikalt endret alt, ja. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne en gang. Altså, sånn, det, jeg har jo sagt litt om på en måte, altså, bevegelse var ikke forbundet med noen ting positivt når jeg var yngre. Og så traff jeg heldigvis han som min PT i dag, begynte å jobbe veldig rolig og øvelser som vi kan sitte og flire og le litt av i dag, men det, nettopp sånn som du sier, Halvor, det skapte en mestringsfølelse og etter hvert en litt sånn gryende glede over at kroppen min klarte ting, ikke sant? Nå jeg går fra denne treningsøkten og jeg får ros for at jeg har gjort noe bra, og jeg føler meg ikke som, ja, sånn at det var en veldig god ting. Så, og det ble jo litt sånn, som jeg sier, litt avhengighetsskapen etter hvert, sånn at nå er jo, jeg fungerer ikke helt godt når jeg ikke får vært fysisk aktiv i dag. Det er sant. Men vi har snakket mye om mat og hva du spiser, men hva er det du liker å gjøre av bevegelser? Hvis du skal måtte si at i morgen skal jeg bevege meg på den måten jeg liker best, hva velger du å gjøre da? Styrketrening liker jeg veldig godt, så det gjør jeg en del. Hva er favorittøvelsen? Roing, kanskje. Roing, ja, kult. Og så er jeg veldig glad i å jogge, og det er litt sånn, en sånn, du snakket om milepæler tidligere, ikke sant? Det var også en sånn ting, jeg har aldri hatt et løpesteg, ikke sant, siden jeg var lite barn, egentlig. Og så var jeg på en sånn gruppe med en fysioterapeut i Slottsparken for en del år siden, da hadde jeg gått ned mye vekt, og så pushet hun meg veldig, ikke sant, jeg prøv da, ikke sant, bare 10 meter her, ikke sant, prøve å jogge litt, grann. Og den mestringsfølelsen, ikke sant, når jeg da faktisk fikk et lite sånn løpesteg, var helt utrolig. Så det er noe som jeg liker veldig godt, ikke sant, litt sånn den der endorfinrusen som man kan få med kondisjonstrening, som er. Og vi har jo sett deg på tredjemølla på Sterk, som er treningssenter vegg i vegg, så vi kan bekrefte at du har ikke bare joggesteg, men et løpesteg, som brukes godt. Det har du. Men når vi har besøk her på podden av ulike gjester, så pleier vi å spørre hva er dine beste tips da til å gå ned i vekt. Men jeg har lyst til å omformulere det spørsmålet litt til deg, for det er jo ikke noe tvil om at du har vært flink til å liksom jobbe med dette med vekt over tid. Så hva er ditt beste tips til liksom holde den jobben i gang? For vi sier jo her at du blir på en måte, du blir jo aldri helt ferdig da. Nei. Nei, altså det er jo et livslangt prosjekt. Jeg pleier å si at jeg er sykelig overvektig, uavhengig av hva jeg veier. Altså, og det er litt sånn, jeg diagnostiserer det, fordi jeg tenker dette er en diagnose jeg må leve med resten av mitt liv, og jeg må ta hensyn til det resten av mitt liv. Sånn at jeg tenker det som hele tiden kommer igjen og igjen for min del, er jo at jeg må jobbe med å prioritere meg selv. Det er liksom en sånn greie, sant? Mitt liv har vært fullt av det å prioritere alle andre på bekostning av mine egne behov, så det har vært en stor del av min endringsprosess, ikke sant? Det å klare å på en måte være litt sånn egoistisk i den forstand at jeg sier dette går ikke for min del, ikke sant? Å sette mine egne behov foran andre ting, og det å hele tiden jobbe meg tilbake igjen til det, å gjøre meg selv til en prioritet, rett og slett. Ja, og planlegge. Er det noe som går lettere nå enn når du måtte begynne med det? Eller er det sånn at du hele tiden må huske, hei, pass på deg selv nå, at du må liksom trekke deg litt sånn tilbake igjen til ditt eget fokus?
Det går lettere, men jeg må hele tiden minne meg selv på det. Det er gammel vane, vond å vende, for å si det sånn. Sånn er det jo dessverre. Ja, sånn. Veldig bra. Utrolig flott at du deler så mye som du gjør. Jeg vil anta at det er til stor inspirasjon for lytterne våre. Jeg vil anta at vi kommer til å ha henne som gjest flere ganger. Det tenker jeg også. Og jeg er helt sikker på det faktisk. Så vi setter veldig pris på det. Har du lyst til å lese litt mer om Helene sin historie, gå inn på Rode-magasinet og lese den artikkelen som ligger der. Rode.com. Rode.com. Og så er det også sånn at Helene, hun hjelper jo veldig mange andre til å lykkes med sin livsstilsendring, og gjerne å gå ned i vekt, så hvis du trenger hjelp, så vil jeg anbefale at du titter inn på Helenes profil på Rode.com. Men vi skal til dagens fun fact. Hva tenker du, Helene? Tror du Halvor har noe å by på i dag? Garantert. Ordet ditt? Det er jo nesten flaut å bli useriøs etter noe som er så bra. Mm. Og seriøst. Og inspirerende. Men jeg har funnet en fact. Og innledningen min er at det er to ting du ikke bør gjøre når du er i Tyskland. Det ene er, for alle som har kjørt bil i Tyskland, det er å ikke ligge for lenge i venstrefilen hvis du ikke kjører veldig fort. For da blir du også tuta inn igjen i høyre, og det er snakk om tideler. Så der, du bare kom deg inn i riktig fil på autobanen. Men det andre du ikke bør i Tyskland, det er å prompe foran politifolk. For i 2016 så var det en fyr i Tyskland som ble bedt av politiet om å fremvise identitetspapirer, altså sikkert noe pass eller førerkort og sånt. Og for å være morsom så slapp han to promper i stedet for å vise frem identitetspapirene sine. Og for det fikk han hele 900 euro i bot, for de synes ikke det var noe morsomt i det hele tatt. Så hvis du fiser foran politiet i Tyskland, så ryker du på i hvert fall en sånn 10-11-12 tusen med dagens kurs. Så ikke gjør det. Det var ikke bare en fun fact, det var et tips faktisk. Det var et reisetips. Ja, fra mann som vokste opp i det der. Tyskland er ellers et utmerket reisemål. Da lærte vi noe i dag også, Helene. Alle. Med det så ønsker vi deg som lytter på en riktig fin uke. Takk for at du hørte på oss, og vi høres igjen. Og ha en fredfull jul. Takk for at du lytter på nok en episode med podcasten Ett Fett. Dersom du er interessert i å lese mer om livsstilsendring, gå inn på Rode-magasinet på rode.com. Vil du stille oss spørsmål som vi kan diskutere i en episode, ikke vær redd for å sende inn på Facebook eller Instagram hos Rode. Til neste gang, vi høres.